Petter, första VM-guld i sprint. Hur glad är du? Jag är väldigt glad. Stor dag för mig. Och det föddes väldigt bra startmästerskapet. Sånt som det här och bli världsmästare i sprint. Det manglade. Jag har 15 och 3 mil, 5 mil. Så och på tide att sprintguldet kom. Att du vinner guld just i Sverige, vad betyder det? Nej, det är artigt. Fantastiskt artigt. Vi husker jo Markus Henner, han vant jo i Norge i Oslo, så jeg tror både jeg og Markus ville ha bytta at han har vunnet Falun i Oslo, men nå fikk jeg et gull her, og fantastisk å starte med et gull her i Sverige. Det var flott, artig å gå her i dag, fin løype, masse folk, så prøvde jeg. Hva sier du om publiken her? Det er rett mye nordmenn på plass. Var det et bra stød? Kjempe publikum. Det visste vi når vi kom til Falun at det er et bra publikum. Vi har gått World Cup her, og nå er det enda mer trykk under et VM, så det lover for et veldig bra mesterskap her i Falun. Du fikk en rejäl kram av brorsan der efter målgång. At han var med i finalen, hur var det? Ja, stort. Jeg var nesten litt rørt før finalen. Vi er to brødre nå som bor, som er så sagt en naba. Vi trener sammen, og vi har kjempet mot et felles mål, og det klarte vi.